og ble stående på lua med bajonetten stukket ned mellom brosteinene. Tjenestejenta og den lille gutten kom straks ned for å lete, men selv om de nesten tråkket på ham, fikk de ikke øye på ham. Hadde tinnsoldaten ropt «Her er jeg!», så hadde de nok funnet ham. Men han fant at det ikke passet seg å rope høyt, ettersom han var i uniform. Nå begynte det å regne. Den ene dråpen falt tettere enn den andre, og det ble et skikkelig regnskyll.